Du trill deg om. Nå må pappa fikse den. Så kan du trille. Er du så flink? Se flyga. Ja. Det är full. Ja. Det är så fin. Ja, stor flyga. Ja. Oj, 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 oj. Pappa hjälper. Sand. Ja. Sand. Er det tungt? Ja. Skal pappa hjelpe? Nei. Skal lipnanna gjøre det? Ja. Ok. Kommer det en bakke her snart? Ja. Får vi se hvordan det går. Nei! Det går bra. Den veien. Ja, den veien. Ja. Sånn. Å nei, det kommer på noen veien da. Sånn. Å, sånn. Kan du trille? Ja. Blir det tungt? Skal pappa hjelpe? Skal pappa ikke hjelpe? Nei. Skal lifnanna trille? Ja. Hva fant du der? Hva? Hva er det? Det er pinne. Nei, det er stein. Stein? Det er stein. Ja. Så mange pinner. Ja. Er det tungt? Skal pappa hjelpe? Nei. Det er kjempetungt. Sånn. Nei! Å nei, pappa må hjelpe. Ja. Ok, pappa hjelper. Si ha det. Ja.